Get comfortable, get ready. Open your mind and explore the world of the amazing sea lions. Aller først er det super om dere gir plass til alle. Husk å ta hensyn til hverandre i tråd med gjeldende avstandsreglement. First of all, it would be great if you all make space for everyone and follow the current distance regulations. Hei hei og velkommen her til akvariet og til sjøløvehabitatet. På scenen så ser dere trener Jannike sammen med sjøløven Kim. Wow! Hello, welcome to the aquarium at our sea lion habitat. On stage you see your trainer Jannike, and please give it up for beautiful Kim. Og Kim her, hun er da en 21 år gammel California-sjøløve med en ganske så beskjeden personlighet. Så Kim her, she is 21 years old, and wow. She has a bit of a calm and careful personality. But she is really agile. Og California-sjøløver, de er da raskere enn alle andre typer sjøløver på scenen. California Sea Lions, they are faster than all other pinnipeds. Og for å unnslippe sine naturlige fiender, som haj og stekkhogler, så kan de da hoppe. So to escape the natural predators like sharks and orcas, they might jump. Hvis dere ser når dere liker, så er det da bare å klappe. Det elsker da dyrene våre. So if you see anything you like, please applaud our animals love that. That big sea lions, they have long necks and they are really flexible. Seler derimot, de har da en kort nakke, de har også korte forlokker og kan ikke gå opp på resten land som sjøløver. So it's great to see all of you guests here at the aquarium. So let's take a high five for that. Og måten vi trener dyrene våre på, det da vi belønner ønsket atferd. Så ignorerer vi uønsket atferd, og selvsagt så straffer vi alle dyrene våre. Er det en dag de ikke har lyst til å trene, så går det helt fint. De får likevel all mat de skal ha den dagen. So when we train our animals is that we reinforce wanted behavior, we ignore unwanted behavior, and of course we never punish them. If it's one day they don't want to train, it's completely fine, they will still get their whole diet. Og for å oppnå suksess, så er det da viktig å bygge et sterkt bånd mellom dyr og trener, basert på gjensidig tillit og respekt. For dette her, det er et samarbeid. To gain success with the animals, it's important to build a strong relationship between trainer and animal based on trust and respect. Og det å trene dyr som lever under menneskelig omsorg, det er da veldig viktig for dyrevelferd. Og det å kunne sjekke dem og behandle dem hvis det er nødvendig, men også for mental og fysisk stimuli.
Og undersøkelser beviser at dyr som blir trent, de lever da lenger enn dyr som ikke blir trent. So when animals live under human care, training is a big part of animal welfare. Both to be able to check them and treat them if necessary, but also for mental and physical stimuli. And it's actually proven that animals that are trained, they live longer than animals that are not trained. Men da på tide å vinke, ha det bra til Kim her. Så skal vi hilse litt på den andre sjøløver som bor her i dammen. So now it's time to say goodbye to Kim, and we're gonna say hello to the other sea lion. Og inn her, her kommer da Amy. Amy, hun er da 10 år gammel, og kan da være litt av en rocker. So here we have Amy. Amy, she's 10 years old, and she can be a bit of a rascal. Så det er jo sånn at Amy her, hun er ikke en helt vanlig sjøløve. Hun er en skikkelig danseløve. Så Amy her, she really loves to dance. Vi er også veldig opptatt av miljøet der, og havene våre inneholder da store mengder plastikk og annen søppel som da dreper dyrelivet i havet. Så da er det viktig at vi ikke gjør sånn som Ingrid her, så da hiver søppel på havet, eller gjør som Amy, plukter opp, og resirkulerer. So Amy here, she has a great passion about recycling, her oceans are flooded with plastic that kills the animal life. Don't do like Ingrid here and throw it in the sea. But do like Amy, pick it up and recycle. Og hver dag så trener vi da på ulike atferder for å stimulere dyrene våre. Så da skal vi se litt hva Amy skal trene på i dag. So every day we train on different behaviors to stimulate our animals. So let's see what Amy is doing today. Det er litt kraftig. Det er litt kraftig. Det er litt kraftig. Det er litt kraftig.